Norges beste kommune. Den neste kommunen som skal vurderes Stavanger kommune. Kommunevåpen. Stavangers kommunevåpen en A-kvist av vinraker som ser fantastisk ut. 9 av 10. Turistattraksjon. Sverd i fjell. 3 svære sverd stappa ned et fjell. 7 av 10. Gatekjøkken. Hekkan var den som de fleste anbefalte. Dette noe av det aller beste jeg har smakt. 10 av 10. Rådhus. Det viser seg at Stavanger akkurat nå driver og bygger et nytt rådhus. Så alt jeg fikk se når jeg var der var en byggeplass. Så med den triste omgivelsen til betraktning og en vurdering av bildene jeg som fant, 6 av 10. Dette gir da Stavanger kommune totalt 32 av 40 mulige poeng, som slenger citizensene på en førsteplass. Hvis du vil at jeg skal sjekke ut flere kommuner, trykk på den abonneringsknappen her på YouTube akkurat der.